Leksjon 1. Arbeid hjemmefra. Jeg har slitt med distraksjoner mens jeg jobber hjemmefra. Det er tøft med konstant støy utenfra. Jeg skjønner helt. Å finne et rolig sted kan være veldig utfordrende, spesielt i et travelt område. Nøyaktig. Noen ganger føles det som om det er en million ting som prøver å trekke oppmerksomheten vekk fra jobben. Ja, og fristelsen til å gjøre husarbeid i stedet for å fokusere på oppgaver kan være overveldende. Jeg er enig. Jeg har måttet sette strenge grenser for å holde meg på sporet. Det er en smart tilnærming. Har du prøvd å bruke støydempende hodetelefoner? Ja, de hjelper mye. De blokkerer virkelig distraksjoner og hjelper meg å konsentrere meg bedre. Jeg må få et par. Jeg tror det vil utgjøre en betydelig forskjell for meg også. Definitivt. I tillegg kan det å lage et bestemt arbeidsområde også hjelpe til med å signalisere til hjernen din at det er på tide å jobbe. Leksjon 2. Finne gode tilbud. Nylig har jeg vært på utkikk etter gode tilbud. Jeg elsker å finne dem selv. Jeg også. Det er noe tilfredsstillende med å gjøre et kupp, er det ikke? Absolutt. Det er som en liten seier hver gang du finner noe til en lavere pris. Ja. Hvor går du vanligvis for å finne de beste tilbudene? Jeg sjekker ofte ut lokale bruktbutikker eller rydningsseksjoner i store butikker. Det er en smart strategi. Jeg har også funnet noen flotte gjenstander i klaringsseksjoner. Ja, og noen ganger kan du til og med finne unike stykker som ikke er tilgjengelige andre steder. Nøyaktig. La oss planlegge en shoppingdag snart for å utforske noen lokale steder sammen. Jeg kan ikke vente. Det blir morsomt å se hvilke skjulte skatter vi kan oppdage. Leksjon 3. Tegneseriehandel. Jeg bytter tegneserier med noen av vennene mine, og noen ganger kjøper jeg tegneserier i lokale butikker. Det høres veldig gøy ut. Hvordan kom du inn i tegneseriehandel? Jeg har alltid elsket tegneserier, og handel lar meg utforske nye historier uten å bruke for mye. Det er en smart måte å nyte mer innhold på. Har du en favoritt tegneserieserie? Ja, jeg er en stor fan av superhelttegneserier. Historiefortellingen er alltid så engasjerende. Jeg elsker det. Det er noe spesielt med kunst og fortelling som kommer sammen i tegneserier. Nøyaktig. Det er et unikt medium som virkelig fanger fantasien. Jeg er enig. Jeg vil gjerne bli med deg på en av dine tegneseriehandelsøkter en gang. Det ville vært kjempebra. La oss planlegge en dag for å besøke noen butikker sammen. Leksjon 4. Handleliste. Skjønner det. Jeg legger dem til på handlelisten. Noe mer vi bør vite før vi drar ut? Ja, la oss sørge for at vi har et budsjett i tankene for å unngå overforbruk mens vi handler. Det er en smart idé. Å holde seg til et budsjett bidrar til å holde økonomien i sjakk. Nøyaktig. I tillegg lar det oss prioritere hva vi virkelig trenger i forhold til hva vi kanskje bare vil ha. Jeg er enig. Det er lett å la seg rive med av impulskjøp i butikken. Ja,
og å ha en oversiktlig liste kan hjelpe oss med å holde fokus på målene våre for handleturen. Det er sant. Jeg føler meg mer organisert når jeg har en spesifikk plan på plass. Samme her. La oss også se etter kuponger eller rabatter før vi drar. Flott idé. På den måten kan vi spare enda mer samtidig som vi får det vi trenger. Leksjon 5. Omfavne styrker. På den måten går vi ikke glipp av noe, og vi kan få mest mulig ut av tiden vår der. Absolutt. Å fokusere på våre styrker vil hjelpe oss å maksimere opplevelsen vår. Ja, og å være trygg på våre evner kan føre til bedre resultater. Jeg er enig. Det er viktig å gjenkjenne hva vi bringer til bordet. Nøyaktig. Hvordan pleier du å minne deg selv på dine sterke sider? Jeg liker å føre en dagbok der jeg skriver ned mine prestasjoner og positive tilbakemeldinger. Det er en flott strategi. Det bidrar til å styrke selvtilliten din over tid. Ja, og å reflektere over disse øyeblikkene kan øke motivasjonen når utfordringer dukker opp. Jeg tror jeg bør begynne å gjøre det også. Det kan virkelig hjelpe meg å holde fokus. Leksjon 6. Drikkevalg. Det er en smart tilnærming. Hva med drikkevarer? Er du oppmerksom på hva du drikker? Ja, jeg prøver å ta sunne valg, spesielt når det kommer til hydrering og energi. Nøyaktig. Å holde seg hydrert er avgjørende for generell velvære, spesielt i travle dager. Jeg er enig. Jeg foretrekker vanligvis vann, men jeg liker også urtete for deres fordeler. Det høres forfriskende ut. Urtete kan være både beroligende og næringsrik. Ja, og jeg tror det er viktig å være oppmerksom på sukker i drikkevarer også. Absolutt. For mye sukker kan virkelig påvirke energinivået og helsen vår. Jeg er helt enig. La oss utforske noen nye, sunne drikkealternativer under vår neste tur. Jeg kan ikke vente. Det blir et forfriskende eventyr for oss begge. Leksjon 7. Morgenrutine. Jeg våknet klokken 6:30 i dag. Jeg prøver alltid å starte dagen tidlig. Det er imponerende. Å våkne tidlig kan virkelig sette en positiv tone for dagen. Ja, det gir meg tid til å nyte en rolig frokost og planlegge dagen min fremover. Absolutt. Jeg opplever at de fredelige øyeblikkene om morgenen er avgjørende for meg. Nøyaktig. Jeg liker vanligvis å meditere i noen minutter før jeg dykker ned i oppgavene mine. Det høres ut som en fin måte å sentrere deg selv på. Det burde jeg prøve oftere. Jeg anbefaler det på det sterkeste. Det kan utgjøre en stor forskjell i hvordan du tilnærmer deg dagen. Det kan jeg se. Jeg er inspirert til å våkne tidligere og innlemme litt stillestund. Det er kjempebra. La oss begge forplikte oss til morgenrutinene våre og dele hvordan det går. Leksjon 8. Sikkerhetsforskrifter. I fremtidige tilfeller ble skip beordret til å frakte en tilstrekkelig forsyning av livbåter for sikkerhet. Det er en avgjørende forskrift. Å sikre sikkerhet til sjøs er av største betydning. Nøyaktig.
Å ha nok livbåter kan bety forskjellen mellom liv og død i nødstilfeller. Absolutt. Det er viktig å være forberedt på enhver situasjon som kan oppstå. Ja, og det er interessant å se hvordan sikkerhetsstandarder har utviklet seg over tid. Jeg er enig. Å lære av tidligere hendelser fører til bedre praksis og regelverk. Ja, og jeg tror det er viktig for alle som er involvert i maritime aktiviteter å prioritere sikkerhet. Definitivt. Bevissthet og beredskap kan i stor grad øke sikkerheten til sjøs. Jeg er glad vi diskuterer dette. Det er avgjørende for sikkerheten til alle passasjerer og mannskap. Leksjon 9. Skoleaktiviteter. Gymsalen er der elevene har kroppsøvingstimer, og der arrangeres det også dans. Det er interessant. Det skal være et sentralt knutepunkt for studentaktiviteter og arrangementer. Ja, det er der elevene kan bygge teamarbeidsferdigheter og holde seg aktive. Absolutt. Kroppsøving spiller en så viktig rolle i en godt avrundet utdanning. Nøyaktig. I tillegg skaper det å ha dans i gymsalen en morsom atmosfære for sosialt samvær. Ja, og det er en fin måte for studenter å knytte bånd utenfor akademikere. Jeg tror det er viktig for skolene å gi muligheter for fysisk og sosialt engasjement. Definitivt. Det bidrar til å skape en følelse av fellesskap blant studentene. Jeg er glad skolen vår legger vekt på disse aktivitetene som en del av den totale opplevelsen. Leksjon 10. Deilig måltidsplanlegging. Høres deilig ut. Hva med en siderett? Hva med stekte grønnsaker? Det er en perfekt idé. Stekt grønnsaker kompletterer så mange hovedretter vakkert. Nøyaktig. De er enkle å tilberede og gir så mye smak og farge til måltidet. Ja, og de er fulle av næringsstoffer, noe som er en stor bonus. Jeg er enig. La oss passe på å krydre dem godt før steking for maksimal smak. Definitivt. En blanding av urter og krydder kan virkelig heve retten. Ja, og vi bør inkludere en rekke grønnsaker for en fargerik presentasjon. Flott plan. Vi må hente ferske råvarer når vi handler. Jeg er spent på å se hvordan måltidet vårt passer sammen. Leksjon 11. Utforske slottet. I så fall bør du besøke det berømte slottet i byen. Det er virkelig et syn å se. Det høres utrolig ut. Jeg har alltid ønsket å utforske et historisk slott og lære om dets historie. Absolutt. Arkitekturen er fantastisk, og det er så mange spennende historier knyttet til den. Ja, jeg elsker hvordan slott ofte har så rike historier og historier om kongelige. Nøyaktig. Pluss, utsikten fra slottet er fantastisk. Du kan se hele byen der oppe. Wow! Det må være et fantastisk perspektiv. Jeg kan tenke meg å ta noen vakre bilder. Ja, og hagene rundt slottet er nydelige også. Det er et perfekt sted for en rolig spasertur. Jeg er enig. Et besøk på slottet høres ut som en fantastisk måte å tilbringe dagen på. La oss planlegge en tur snart slik at vi kan fordype oss helt i opplevelsen.
Leksjon 12, utsikt over elven. Du kan også nyte en båttur på Vltava-elven for panoramautsikt over byen. Det høres fantastisk ut. Jeg har hørt at å se byen fra vannet er en unik opplevelse. Absolutt. Bygningene langs elven er fantastiske, spesielt ved solnedgang. Ja, jeg kan bare forestille meg hvor vakre refleksjonene ville vært på vannet. Nøyaktig. Det er som et bevegelig maleri mens du glir langs elven. Jeg elsker den ideen. Det ville vært så avslappende å nyte naturen mens du flyter. Ja, og vi kunne til og med pakke en liten piknik for å nyte på båten. Det høres perfekt ut. En piknik med utsikt ville gjøre det enda mer spesielt. La oss sørge for å inkludere en båttur i planene våre når vi besøker. Leksjon 13, værsjekk. Du sjekker værmeldingen, ja da, jeg skal sjekke om vi trenger å pakke noe spesielt. Det høres bra ut. Det er alltid lurt å være forberedt på værforandringer. Absolutt. Jeg ville hate å bli tatt uten paraply hvis det plutselig regner. Ja, og pakkelag kan hjelpe oss å holde oss komfortable uavhengig av temperaturen. Nøyaktig. Litt planlegging kan gjøre en stor forskjell i reiseopplevelsen vår. Jeg er enig. La oss også tenke på aktiviteter vi kan gjøre som kan bli påvirket av været. Ja, hvis det er sol, vil vi kanskje planlegge flere utendørsturer. Og hvis det regner, kan vi se etter innendørsattraksjoner og nyte i stedet. Jeg tror vi er på rett vei. La oss følge med på prognosen frem mot turen. Leksjon 14, spise på et budsjett. Skjønner det. Hva med mat? Noen forslag til å spise på et budsjett mens du reiser? Ja, jeg tror å prøve lokal gatemat kan være en fantastisk måte å spare penger og oppleve autentisk mat. Nøyaktig. Gateselgere har ofte deilige alternativer som er mye billigere enn restaurantmåltider. Ja, og du kan finne unike smaker som du kanskje ikke får på et sittested. Jeg er enig. Det er en fin måte å fordype deg i den lokale kulturen. Absolutt. Et annet tips er å se etter markeder hvor du kan kjøpe ferske råvarer og snacks. Det er en smart idé. Å pakke en piknik kan også være en morsom og økonomisk måte å nyte måltider på. Ja, det lar oss spise når og hvor vi vil mens vi utforsker. Jeg tror vi bør undersøke lokale anbefalinger for budsjettvennlige alternativer på forhånd. Leksjon 15, fysisk aktivitet. Ganske nyttig for innledende surfing, men sant, vi bør være sikre på å planlegge fysiske aktiviteter også. Ja, å inkludere trening i rutinen vår vil holde oss energiske under turen. Nøyaktig. Det er lett å overse fysisk aktivitet når du er opptatt med å utforske. Absolutt. Planlegging av noen turer kan bidra til å balansere sightseeingen vår. Ja, og det lar oss ta inn severdighetene mens vi holder oss aktive. Jeg elsker den ideen. I tillegg kan det være en fin måte å oppdage skjulte perler utenfor allfarvei.
Definitivt. La oss inkludere noen utendørsaktiviteter i reiseruten vår for å holde oss balansert. Jeg gleder meg. Det vil gjøre turen vår enda mer tilfredsstillende. Ja, la oss sørge for at vi prioriterer både leting og helse. Leksjon 16. Helgeplaner. Hei, hva er planene dine for helgen? Samme her, jeg kan aldri motstå et godt eventyr. Jeg er helt enig. Helgene er den perfekte tiden for å utforske nye aktiviteter og steder. Ja, og det føles forfriskende å bryte ut av rutinen og prøve noe nytt. Absolutt. Har du noen konkrete planer for denne helgen? Jeg tenkte å besøke en lokal festival. De har vanligvis god mat og underholdning. Det høres gøy ut. Jeg vil gjerne bli med deg. Festivaler er alltid livlige og spennende. Stor. La oss sjekke timeplanen og se hvilke hendelser som skjer. Ja, og vi kan også se etter kunstutstillinger eller utendørsmarkeder og utforske. Jeg kan ikke vente. Det kommer til å bli en helg fylt med moro og utforskning. Leksjon 17. Fremtidsplaner. Jeg har tenkt på fremtiden min. Jeg vurderer å ta en mastergrad. Det høres ut som en fantastisk mulighet. Hvilket felt tenker du på å studere? Jeg er interessert i miljøvitenskap. Jeg ønsker å ha en positiv innvirkning på bærekraft. Det er beundringsverdig. Vi trenger flere lidenskapelige individer på det feltet for å drive endring. Jeg er enig. Jeg tror utdanning kan gi oss mulighet til å takle presserende miljøspørsmål. Absolutt. Har du tenkt på hvilke skoler du kan søke på? Ja, jeg ser på noen få programmer som fokuserer på praktiske løsninger og forskning. Det høres lovende ut. Det er viktig å velge et program som stemmer overens med dine mål. Ja, og jeg er spent på muligheten for praktiske læringsopplevelser. Leksjon 18. Hold deg motivert. Jeg har prøvd å holde meg motivert. Jeg sa realistiske mål og spor fremgangen min. Det er en smart tilnærming. Å sette seg oppnåelige mål kan virkelig bidra til å opprettholde motivasjonen over tid. Nøyaktig. Det føles givende å se små fremskritt, som holder meg i gang. Ja, og sporing av fremgangen din lar deg feire disse seirene underveis. Jeg er enig. Det er motiverende å se tilbake og se hvor langt jeg har kommet. Definitivt. Har du funnet noen spesifikke metoder som hjelper deg å holde deg på sporet? Jeg har begynt å bruke en dagbok for å registrere målene og refleksjonene mine, noe som har vært nyttig. Det er en god idé. Å skrive ned ting kan avklare tankene og intensjonene dine. Ja, og det lar meg også justere målene mine etter behov, noe som er viktig. Leksjon 19. Detaljerte forslag. La oss presentere et detaljert forslag for det kommende prosjektet. Hva med å inkludere kostnadsoverslag? Det høres ut som en solid plan. Å gi kostnadsoverslag kan hjelpe teamet vårt å forstå budsjettet bedre. Nøyaktig. Det viser også at vi er grundige og ansvarlige med planleggingen. Ja,
og det kan hjelpe oss med å identifisere potensielle økonomiske utfordringer tidlig. Jeg er enig. La oss bryte ned kostnadene for hver komponent i prosjektet for å gjøre det klart. Flott idé. En tidlig sammenbrudd vil gjøre det lettere for alle å følge med. Ja, og det kan fremme åpenhet og tillit blant teammedlemmene. Absolutt. Jeg tror vi er på rett vei til å lage et omfattende forslag. Jeg gleder meg til å fullføre det og presentere ideene våre. Leksjon 20. Forfriskende mellomrom. Vi kan gi den et friskt utseende med litt maling. Det er en god idé. Absolutt. Et nytt malingslag kan forvandle et rom fullstendig og få det til å føles mer innbydende. Ja, og det er relativt billig sammenlignet med andre renoveringer. Nøyaktig. I tillegg kan å velge de riktige fargene endre stemningen i et rom betydelig. Jeg er enig. Har du tenkt på hvilket fargevalg som vil fungere best? Jeg lener meg mot myke, varme toner, de skaper en koselig og innbydende atmosfære. Det høres deilig ut. Jeg tror disse fargene virkelig ville lyse opp rommet. Ja, og vi kan til og med legge til noen aksanger med forskjellige dekorelementer. Jeg er spent på dette prosjektet. La oss planlegge en dag for å begynne å male sammen. Leksjon 21. Kuppjakt. Jeg fant en bok for bare $1 på et hagesalg, som er fantastisk sammenlignet med de $20 eller $30 det ville kostet i en butikk. Det er fantastisk. Hagesalg kan være skattekammer hvis du vet hvor du skal lete. Absolutt. Spenningen ved å finne en skjult perle til en så lav pris er vanskelig å slå. Ja, og det er en bærekraftig måte å handle på. Du gir nytt liv til brukte gjenstander. Nøyaktig. I tillegg kan du oppdage unike bøker som ikke lenger er på trykk. Jeg elsker det. Det gjør at lesing føles enda mer spesiell når det er noe sjeldent. Definitivt. Jeg tror vi bør sjekke ut noen lokale verftssalg sammen denne helgen. Det høres ut som en morsom plan. Jeg gleder meg til å se hva vi finner. La oss lage en liste over hva vi håper å oppdage. Leksjon 22. Skrive ideer. Jeg har skrevet ned disse ideene, inkludert viktigheten av å gjøre det som virker riktig for dem, uansett hvor annerledes det kan være. Det er så viktig. Å følge instinktene dine kan føre til utrolige resultater, selv om det føles ukonvensjonelt. Nøyaktig. Noen ganger er ikke de beste stiene de mest populære, og det er det som gjør dem unike. Ja, og det er virkelig inspirerende å se mennesker som våger å være annerledes og gjøre en endring. Jeg er enig. Det krever mot å stå ved din tro og velge en vei som andre kanskje ikke forstår. Absolutt. Den viser hvor kraftfulle individuelle valg kan være for å forme ens liv. Jeg synes vi bør oppmuntre til flere samtaler om autentisitet og selvutfoldelse. Definitivt. Å dele våre erfaringer kan motivere andre til å omfavne sitt sanne jeg. La oss fortsette å skrive ned disse tankene og kanskje til og med dele dem med et bredere publikum. Leksjon 23. Innovasjoner i ingeniørfag.
Nikolaus Otto og Gottlieb Daimler utviklet forbrenningsmotoren, som endret transporten. Det er fascinerende. Virkningen av deres oppfinnelser merkes fortsatt i dag i hvordan vi reiser. Absolutt. Det er utrolig å tenke på hvor mye teknologien har utviklet seg siden en gang. Ja, og forbrenningsmotoren åpnet døren for at bilindustrien kunne blomstre. Nøyaktig. Det revolusjonerte ikke bare transport, men også økonomier og livsstil rundt om i verden. Jeg er enig. Å forstå historien bak slike innovasjoner hjelper oss å sette pris på moderne fremskritt. Ja, og det inspirerer også fremtidige oppfinnere til å tenke utenfor boksen. Jeg elsker det. Innovasjon er bygget på skuldrene til de som våget å drømme før oss. La oss gjøre et poeng for å lære mer om andre oppfinnere og deres bidrag. Leksjon 24. TVs innvirkning. Organisasjoner som Den internasjonale olympiske komité innså fordelene med TV for å utvide publikummet sitt. Det er sant. TV forvandlet hvordan begivenheter blir sett på og feiret over hele verden. Nøyaktig. Det tillot fans fra hele verden å engasjere seg i OL som aldri før. Ja, og det vakte oppmerksomhet til ulike idretter som kanskje ikke hadde fått dekning ellers. Absolutt. Den økte synligheten kan inspirere unge idrettsutøvere til å forfølge drømmene sine. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan teknologi kan koble mennesker sammen gjennom felles interesser. Ja, og spenningen ved å se direktesendinger på TV skaper en følelse av fellesskap blant seerne. Definitivt. La oss diskutere hvordan media fortsetter å forme verden av sport og underholdning. Det vil jeg gjerne. Det er et fascinerende tema med så mange vinkler å vurdere. Leksjon 25. Reiseplaner. I det siste har jeg tenkt på reiseplanene mine. Hva med deg? Jeg ser faktisk inn i Sørøst-Asia for mitt neste eventyr. Det virker så levende og fullt av kultur. Det høres spennende ut. Mangfoldet av opplevelser i Sørøst-Asia er utrolig. Ja, og jeg har hørt at maten er helt deilig. Jeg kan ikke vente med å prøve lokale retter. Jeg er enig. Gatemat er vanligvis den beste måten å oppleve autentiske smaker på. Absolutt. I tillegg vil det være en fantastisk opplevelse å besøke historiske steder. Ja, og den naturlige skjønnheten til steder som Thailand og Vietnam er fantastisk. Jeg kan bare forestille meg. La oss utveksle tips om hva du kan se og gjøre i disse landene. Flott idé. Planlegging sammen kan føre til en uforglemmelig tur. Leksjon 26. Yale Graduates. For å være Yale-utdannede da jeg var utdannet, husker jeg at han sa at det ikke var noen kvinner. Kvinnene gikk på andre skoler. Det er ganske overraskende. Det er interessant å se hvor langt vi har kommet når det gjelder likestilling i utdanning. Absolutt. Den gang var mange prestisjetunge institusjoner hovedsakelig mannlige. Ja, og det er viktig å erkjenne hvordan det har endret seg gjennom årene. Nøyaktig.
Flere kvinner tar høyere utdanning og utmerker seg på ulike felt nå. Jeg er enig. Det er inspirerende å se kvinner bryte barrierer og nå sine mål. Ja, og det fremhever viktigheten av like muligheter i utdanning for alle. Absolutt. La oss fortsette å støtte initiativer som fremmer inkludering i utdanning. Det vil jeg gjerne. Det er viktig for fremtidige generasjoner. Leksjon 27, historisk kontekst. Noen amerikanere følte at Storbritannia oppmuntret indianerne til å kjempe mot dem og leverte våpen til indianerne. Det er fascinerende. Den viser hvor komplekse historiske relasjoner kan være under konflikter. Nøyaktig. Misforståelser og politisk dynamikk former ofte oppfatninger i krigstid. Ja, og det er interessant å se hvordan propaganda kan påvirke opinionen. Absolutt. Historiske hendelser har ofte flere perspektiver, og det er avgjørende å forstå dem. Jeg er enig. Det hjelper oss å lære av fortiden og jobbe mot en mer fredelig fremtid. Ja, og å diskutere disse temaene kan fremme bevissthet og kritisk tenkning. La oss gå dypere inn i denne perioden, det er så mye å utforske. Jeg er spent på å lære mer og dele innsikt sammen. Leksjon 28, mediepåvirkning. De argumenterer også for at foreldre er i stand til å hindre barna deres fra å se voldelig TV. Det er et interessant poeng. Foreldre spiller en viktig rolle i å veilede barnas medieforbruk. Nøyaktig. Å sette grenser for skjermtid kan bidra til å oppmuntre til sunnere seervaner. Ja, og å diskutere innholdet med barn kan hjelpe dem å forstå rett og galt. Absolutt. Det er viktig for barn å lære å kritisk vurdere det de ser på skjermen. Jeg er enig. Mediekunnskap blir stadig viktigere i dagens digitale tidsalder. Ja, og å lære disse ferdighetene kan gi barn mulighet til å ta informerte valg. La oss utforske mer om hvordan media påvirker atferd og verdier i samfunnet. Flott idé. Det er så mye å avdekke i dette området. Leksjon 29, organisering av arrangementer. Kleshengere? Selvfølgelig. Jeg tar det med til rommet ditt sammen med andre forsyninger til arrangementet. Det er flott. Å ha alt organisert vil sikre at arrangementet går knirkefritt. Absolutt. Det er viktig å ha alt nødvendig materiale klart på forhånd. Ja, og det hjelper å unngå kaos i siste liten når alt er på plass. Nøyaktig. Jeg skal sørge for å dobbeltsjekke beholdningen vår før vi setter opp. Det høres smart ut. Det er bedre å være overforberedt enn underforberedt. Jeg er enig. Jeg er spent på å se hvordan alt henger sammen for arrangementet. Jeg også. La oss sørge for å koordinere alt slik at det blir en suksess. Ja. Med god planlegging kommer det til å bli en fantastisk anledning. Leksjon 30, stressfri reise. På den måten glemmer du ingenting, og du kan få en stressfri tur.
Absolutt. Planlegging fremover hjelper virkelig til å minimere kaos i siste liten. Ja, og å ha en sjekkliste kan sikre at vi dekker alt vi trenger å pakke. Jeg er enig. Det gjør hele prosessen så mye enklere og morsommere. Nøyaktig. Jeg føler meg mye mer avslappet når jeg vet at jeg har forberedt meg ordentlig. Ja, og det lar oss fokusere på å nyte reisen i stedet for å bekymre oss for glemte ting. Jeg tror vi også bør dele pakkelistene våre for å sikre at vi ikke går glipp av noe. Flott idé. Og samarbeidet kan hjelpe oss med å dekke alle våre base. Jeg er spent på å gjøre denne turen minneverdig og problemfri.